bitch gang. Popped out a motherfucker bed. Popped in a motherfucker coupe. Pulled up on the Birdman. I'm a beast, I'm a beast, I'm a mobster. You got 50 old bed, you'll be my sponsor. Them snakes on that plane, me and Kanye Conda. Yeah. I might piece him up and let my partner smoke him. Chuck E. Cheese him up, I piece of him, I roll him. I'm a gangster, I don't damn baby, I poke. Hei, jente. Hei, jeg har en prat som jeg må snakke med deg om. Altså, det finnes det her kursus. Det er kursus, og det er dritkul. Hvor man lærer at elevene tror at man har styr på greiene, men det har man ikke. Og jeg tenker vi får spørre Birgitte om vi får ta på det kursus. Hva tenker dere om det? Ja, må gjøre det. Altså, jeg er ikke så keen altså på at spørre Birgitte alene. Vil dere ikke med? Bli med? Nei, du får gå alene da. Okay. And I know she'll be the death of me. At least we'll both be numb. And she'll always get the best of me. The worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know. This I know. Hallo? Hva skjer? Ja, hva skjer, Anders? Altså, det finnes det her kursus, og det er veldig dødt, men det er dritgøy. Jeg vil bare spørre om vi får gå på det kursus. Det er dritgøy. Kursus? Har du hørt det? Hva er det? Hør hva han sier. Du er en førsteklasselærer. Du kan ta på hyttetur. Ja, med førsteåringene. Og da bedriver nå NV. Ja. Jeg tror Birgitte er klar på å lave kursegruppe med meg. Serr! Nei, jeg bare kødde. Hei, se Nils Eikel i dag. Han er jævlig. Han er så pen. Jeg er så keen på ham. Jeg må kline med ham. Ja, han er virkelig en greit gutt. Nils Eikel, liksom, han er mannen i mitt liv. Hvem er det? Sær? Vet du ikke det? Han kommer der. Look to the right. Look to the right. Get a close up. Let me get a close up. Look to the right. Look to the right. Let me get a close up. Let me get a close up. Are you ready? Gjengen, jeg bare lurte på å komme der til Fors på fredag. Ja, det blir dritgøy. Men må lærerne egentlig hukke med hverandre? Ja, så klart. Det er jo bare litt hukking. Look to the right. Look to the right. Hei, lille gjenget. Hallo, hva skjer? Har dere sett hva lange gjenget har skrevet på Google Mail? Ikke har jeg sett det, ja. De har skrevet at de små lærerne skal ha ekstra kurs i synlig læring. Derfor at elevene ikke kan se oss. Sær! Tuller du nå, eller? Nei! Det er helt galt! Lange gjenger, jeg bryr meg ikke om de drittsekken. Ja, men det er jo helt dyst, ass. Det er helt fukt. Det er jo liksom helt fukt, ass! Fett! Fett! Excuse me for a while.
Dritgøy! Helt sykt! Hva skjer? Hva driver du med? Fuck boy! Liksom? Dritsekk! Grei? Dyst! Fors! Tulle! Jævlig deilig! Halla! Så klart! Keen på! Dritgull! Takk fordi du er så hyggelig imot meg. Åh, så klart. Jeg trenger mer kaffe. Jeg skal avholde formativ evaluering for 35 elever, der alle heter Emma og Magnus. Jeg trenger mer kaffe. Nei, kroppen din trenger ikke kaffe. Kroppen din trenger potet.